Kari er på vei hjem fra jobb. Hun er skikkelig sulten. Hun bestemmer seg for å handle mat med en gang. I butikken ser Kari mange fristelser. Men hva var det egentlig Kari skulle kjøpe? Jo, det var jo brød og melk og pålegg. Hun tar med seg en pakke med salami. Et fint brød. Og en kartong med helmelk. På vei ut av butikken setter Kari seg ned for å spise skolebrødet. Plutselig kommer hun på at hun skulle jo kjøpe gulrøtter og epler. Det glemte hun. Ja, tenker Kari. Det får jeg ta en annen dag.